tryggere. Jeg, prinsesse Partiketti, trekker meg som hersker av kongeriket. Men jeg kan stolt presentere vår helt nye leder, prins Valpegjørning. Pust! Kom igjen, Høyhet. Fortell om de kule ideene. Pizza! Ja, pizza! Hva med det? Kickflip mot hat. Pizzaform. Vi kan spise pizza! Alle måltid! Pizza! Ja! Det var litt av en start, lillebror. Det er med der det kom fra. Da har vi det gøy alt. Min neste avgjørelse er at alle skal bo i Hoppeslott for trygghet. Dette er jo for treffelig. Trafikk er teit, så vi bygger berg og dalbane vei. Fra nå av betaler alle for ting med high five. Fyrverkeri til alle, for de er rå. Jeg tror innbyggerne vil til slutt bli leie av... Følger du? De elsker ham! Wow, avdeling! Bra jobba, bror! Alle ideene mine funker skikkelig! Hersker jeg så opp! Du er verdens beste prins! Å, fysj! Jeg har ikke sovet noen ting i natt! Alt er fyrverkeriet! Og musikken spiller fortsatt... Slipp oss fri! Vanligvis så pleier han å sove for at det skal være en overnattingsfest. Kom igjen, han prøver sitt beste. Vi gir ham en sjanse da. Vær snill! Heisan! Håper dere er utvilt, for jeg har en full dag med ferske prinseplikter foran meg. Ja, prins Valpegjørning, hvordan funker de kule ideene dine? De funker helt fantastisk! Prins Valpegjørning, vi er tomme for pizza. Hva skal vi gjøre? Hva? Kan det skje? En kongelig idé! Hei, bondemann! Kan du dyrke mer pizza? Jeg prøver, men det går ikke. Jorda tar ikke til seg. Jeg går og henter mer. Hei, partner. Vi har et lite problem. De nye hopphusene blåser bare vekk. Nei, elsker du! Det går bra. Nå har de mobil igjen. God idé, lillebror. Prins Valpegjørning, jeg sa at blomstene mine har fått et tonn av high five, men nå gjør hendene vondt, og jeg kan ikke plukke mer. Hva skal jeg gjøre? Jeg må tenke noe. Valpegjørning, vær så kom denne veien. Jeg tror jeg glemte. La oss av tørsen. Er det kalt? Prinsessa, vi må bare innse fakta. Disse ideene er helt... Kule! Så kule! Hvorfor skulle noen gå av? Det ser kjempegøy ut, jo. Ja, jeg vet det. Partiketti, du... Prinsesse, du må stoppe dette her. Det finnes ikke mat, ingen husly, kongerige faller i grus. Hva? Nei da, kongerige, ok det. Ok, ok, jeg vet. Men hvis jeg ber ham stoppe, vil han bli knust. Men kongerige ut av kontroll. Og når innbyggerne oppdager hvor ille ting er, vil lykke de på å rase. Og Valpegjørning blir skikkelig knust når opprørerne starter igjen. Du har rett. Jeg skal snakke med ham og fortelle det på en pen måte. Rød alarm, fare! Ok, vi trenger mer mat. Hva om vi borrer ned til jordens kjerne? Jeg hørte det er godteri der nede, ikke sant? Ikke legitim, det har jeg også hørt. Hei, lillebror. Kan vi snakke? Jeg vet at du hadde så gøy med å være prins, og du ville ikke høre det her, men... Prinsesse, jeg vil ikke være prins lenger! Vent, hva? Jeg vet at alle andre har det kjempegøy, men ikke jeg! Hei, ikke gråt. Da får du meg til å gråte. Det er så vanskelig med disse gode ideene. Du hadde rett. Jeg er lei for det. Jeg er lei for deg. Jeg lot deg være prins når du ikke var klar for det. Åh, lillebror. Ikke vær redd. Jeg kan ta over igjen. Hysa! Kom igjen. Vi sier det til innbyggerne. Det vil du sikkert forstå. Klikk på abonner, så går du ikke glipp av en eneste Cartoon Network-video.